Hi there! So I normally speak in Norwegian in these videos, but did you know that I've added English subtitles to this video and all of the other videos for this Boba Fett project? Check it out right here on YouTube! Hei sann! Jeg er tilbake etter en lite opphold. Hobbyrommet mitt er blitt til et heimekontor, så jeg har ikke hatt anledning til å jobbe så veldig mye med drakter. Men jeg tenkte at jeg må prøve å gjøre en liten innsats igjen. Så det jeg tenkte jeg skulle takle nå, det er hvordan jeg får festet kostymedelene til tøyet. Det første som må skje, det er at draktdelene får noen skruer på baksiden. De skruene som var opprinnelig brukt i filmen var M5-skruer av plastikk. Og det tok litt tid å få tak i. Jeg måtte bestille fra en leverandør i Kina. Og med hele koronakrisa så tok det litt tid, for å si det sånn. Jeg kan jo enkelt lime den på her. Men det gir ikke så veldig stort område hvor limet er festet på. Og da øker faren for å rive den av. Eller skape unødvendig stress på draktdelen. Det vi bruker å gjøre i sånne tilfeller, det er å lage noe som vi kaller for snap plates. Det er rett og slett deler av plastikk som vi fester skruen i og limer på. For de som ikke har jobbet med ABS-plastikk før, det er veldig greit å bruke en Lexan-saks, for den klipper godt gjennom plastikken. Men da blir jo også kuttet ditt litt kromt. Så hvis du vil lage en helt rett strek, da anbefaler jeg å bruke en skarp hobbykniv. Når du jobber med skarpe kniver, så er det lurt med beskyttelse. Men det er klart, de gir ikke 100% beskyttelse, så vær forsiktig. Teknikken jeg vil bruke, det kalles for score and snap. Du merker den med en blyant, og så begynner du forsiktig å skrape opp. Jeg liker gjerne å bruke kanten på metalllinjalen min også. Skrap den forsiktig. Ikke press, bare skrap den. Denne metoden brukte jeg mye på Stormtrooperen min. Både til rette og til litt mer vanskeligere former. Du må være oppmerksom på at det blir ikke et helt perfekt kutt. Hvis dette for eksempel er Stormtrooperen din, så vil jeg ha gått over og finskjært den etterpå. Og til slutt gått over med litt sandpapir. Men som en metode til å lage snap litt, kjør på. Etter hvert som du har gjort det her noen gang, så blir det et spor du kan la kniven følge, så da trenger du ikke linjalen. Ikke bruk kraft. La kniven gjøre jobben. Det denne metoden demonstrerer kanskje best, er at ABS tåler ganske mye. Det er fleksibelt. Men det tåler ikke så godt rette vinkler. Hvis jeg for eksempel skulle ha laget en vinkel i drakta med, jeg ville ikke ha skåret ut de to delene der, men jeg ville først startet med å lage et høl. Et lite høl der. Og så ville jeg ha kuttet de to delene. For da blir det ikke så mye stress på det hjørnet der. En annen ting som kan være verdt å merke seg, denne hvite plasten reagerer på lys og varme. Så etter hvert så vil den bli gul. Det er bare sånn det er. Du kan bruke noen teknikker for å få den hvit igjen, men den vil komme tilbake. Gulfargen vil alltid komme tilbake. Sånn er det bare. Alright. Jeg må slutte å gjøre det der.
3 ganger 3, 1,5, 46 til sammen. Der har vi skruen, og den skal da limes fast i plata. Så jeg har laget et hull i plata. Men for at ikke den her skal poppe ut, så trenger du en plate nummer 2 med litt mindre hull. Til å lage det store hullet så bruker jeg å lage en sånn her platebor. Den er trinnvis, og du har god kontroll. Og det andre hullet, det lager jeg med en mindre bor, 5 mm. Og for å i det hele tatt starte, så prøver jeg å finne senteret av plata. Og det gjør jeg med å bruke linealen. Legg den på begge hjørnene. Tegn en strek i midten, og så gjør du det samme fra de andre 2 hjørnene. Der. Sett den midt på. Da har boren en guide hvor den skal starte. Så er det lurt å ta det sakte, så at du ikke river plasten. Det gikk veldig godt. Mens du driver og borer sånn her, så blir det mye plastikkspon. Dette kan du faktisk ta vare på og smelte i aceton. For da blir det et ABS-lim du kan bruke til å reparere drakta med på et senere tidspunkt. Faktisk har en stor pose med resteplass i tilfelle jeg må lage ABS-lim. Ok, jeg har fått drillet ut hull til 5 stykker. Dette limet kan du rive ifra hverandre hvis at det blir feil, så jeg liker å bruke det på de her prosjektene. Men E6000 tar litt lengre tid å tørke. Du kan ta på det etter en times tid cirka, men det bruker å gå ca. 24 timer før det er helt størtnet. Limet skal ligge under press, og da trenger du klemme eller magneter. Magnetene har jeg laget en slags pose til, bare for at det skal være enklere å hanskes med. Dette er neodymmagneter, kraftige greier. Pass småfingre når du holder på. Sånn. Da skal den få ligge i 24 timer. Ja, da har skruen og platen fått lov å tørke i litt over 24 timer. Og limet er for lengst størtnet, og det ser veldig bra ut. Så jeg endte til slutt opp med 21. Det jeg skal gjøre nå, det er å gå over med litt sandpapir her, så at jeg får bort eventuelle limrester, for det er den siden som skal limes fast. Jeg blir også å bruke mutteren og skru dem på, bare for å sjekke at det ikke er noen limrester på selve gjengene. Nå er det bare å begynne å lime skruene på drakta.